Olha que gota dura pra soltar uma. Hallo, peeps! What's up? What's up? Nå så står jeg her med tidenes junkyard-pakke. Dette tror jeg er den største pakka jeg har fått. Jeg går til Berserk da, for å si det sånn. Dette blir en annerledes junkyard-video, fordi jeg spurte dere for jævlig lenge siden. Fordi greia er at jeg har utsatt det her litt grann nå. Dagen på at det har vært sommer og så videre. Men jeg spurte dere om dere helst ville ha lookbooks, sånn som jeg alltid har hatt når jeg har laget video med junkyard. Eller om dere vil ha en unboxing haul pluss try on. Og det var det de fleste som ville. Så det blir unboxing. Så yes, jeg har akkurat vært og hentet pakka, så å si. Så jeg gleder meg til å åpne den, fordi det er masse godsaker oppi her. Jeg har også klart å skaffe dere en rabattkode. Men den koden får dere i slutten av videoen, så følg med. Alle produktene som jeg viser for dere nå er linket i infoboksen, sånn at dere vet det. Så yes, skal vi begynne? Ok, skal vi ta det som jeg er mest gira på først? Adidas-sko, jeg har alltid ønsket meg Adidas-sko, ok? Ok, hvorfor lager jeg så mye rare lyder? Oh my gosh! Endelig! Endelig har jeg Adidas-sko! Altså, jeg har fått en hel sånn craving for Adidas for tiden. Jeg bruker det hele tiden, jeg skjønner ikke. Jeg bruker det ikke fordi det er bra kvalitet og det er bra merke, men jeg bruker det fordi at jeg synes merket er kult. Jeg synes det er kult! Da har jeg et par floka nye Adidas-sko som jeg skal ha på meg nå, når jeg er ferdig med videoen. Neste item er en Nike hoodie, og den var dritkul! Perfekt størrelse. Jeg vet ikke hva slags størrelse jeg bestilte i, men jeg tror jeg bestilte i large. Jeg tror de hadde XL også. Som sagt så kommer jeg til å linke alle produktene i boksen, så det er bare å sjekke ut. Men det synes jeg var så kult med den her da. Hetta! Jeg bestilte den på grunn av hetta. Tenk så digg det her blir om vinteren, dere. Faen, jeg ser ut som den der, hva er det den heter? Ikke E.T. og ikke Ringenes Herre, men den der... Åh, jeg skal se om jeg finner den. Men er det ikke kul? Jeg elsker den genseren her. Den er dritfet. Og den rekker meg til midt på rumpa, cirka. Oi. Yeah. Neste item er en bukse. Og greia er at jeg er egentlig veldig forsiktig når jeg bestiller bukser på nettet. Så det som jeg synes er så fint med Junkyard er at de bildene av modellene, hvis du trykker på vis ned eller se her eller noe, så står det hvor høy modellen er og hvilken size modellen bruker. Så da pleier jeg liksom på en måte å compare meg selv da til modellen, så det er jævlig nice. Så jeg tror de buksene her skal være passende. Det er i hvert fall et par boyfriend jeans. Wow, de var dritfete in real da. De var jævlig kule. Gleder meg til å prøve de på. Jeg er så gira, jeg vet ikke hvorfor. Jeg vet ikke hvorfor, jeg er her med Tines Junkyard-pakke. Det er derfor jeg er glad, hva faen. Nå, det var dritnice. Greia er at jeg bruker jo egentlig ikke sånn her type klær, men jeg har litt lyst til å prøve å bli litt sånn, hva kaller man det? White trash. Fordi alle andre går jo i sånne her klær, så hvorfor tok ikke jeg? Men jeg synes de var dritkule. Dette er størrelse 28-30. Neste ting er også en bukse. Greia er at rett etter denne videoen her, så er jeg nødt til å løpe et møte. Så Camilla kommer jo hjem og bare, ok, det er sånn du behandler huset vårt, ja. Altså, det her er sånn skikkelig spray on, liksom. Men det er strikkelig, noe jeg er avhengig av å ha. I hvert fall hvis buksa er så jævlig tynn. Håper jeg får den på meg. Jeg har, altså greia er at jeg har sinnssykt mye bukser, men jeg har nesten bare svart bukser. Jeg har ingen lyse bukser, og jeg bare tenker at greia er at siden jeg er i prosessen hvor jeg driver og skal farge håret mitt, så driver jeg og på en måte nesten bytter ut garderoben min for hva er det som passer til grått hår og så videre. Vet du at grått hår, altså jenter med grått hår har mye lyse bukser. Og jeg synes at det er fint, så da håper jeg at det også blir fint. Let's pray for that. Og det er størrelse S. Ok, den her har jeg gledet meg min til. Som dere sikkert har fått med dere, så er jeg en sinnssykt bomber jacket misbruker. Men den her er så jævlig kul. Jeg elsker den jakka her så jævlig mye. Se, den er ikke kul. Den er ikke kul, den er ikke kul. Jeg elsker fargen, og jeg synes det her fremme her var så jævlig kult. Den blir liksom litt sånn, den blir sånn rå. Den blir sånn fet. Yes. Og det er størrelse S. Åh, jeg tror jeg har sikkert 10 bomberjakker fra Junkyard nå. Neste plagg er, for dere som har sett på mine Junkyard-videoer, vet at jeg er veldig glad i joggebukser. Og jeg bestiller en del joggebukser fra Junkyard. Og dere kommer sikkert til å kjenne igjen denne her. Nesten. Jeg har jo en jævlig lik bukse. Bare at det her er jo en annen farge på, et annet mønster.
Men jeg er så forelsket i den joggebuksa at jeg bruker den hele tiden, så nå tenkte jeg, ok, hva om jeg finner en som er litt annet mønster på? Love it! Stoffet her er så jævlig digg også. Neste greie kommer dere til å bare, wow, hva faen? Som sagt, jeg handler utifra mitt nye hår, og jeg synes denne her var veldig søt. Og jeg har fått kjeft for at jeg aldri kjøper jenteklær. Den er dritsøt. Jeg er ikke blomsterjente at all, for å si det sånn. Men jeg bare tenker, ha en svart, altså for denne her er ganske gjennomsiktig. Bare ha en svart BH under den her. Se for dere meg i grått hår og den her. Hallo? Det kommer til å bli dritkul. Og så deilig stoff. Gleder meg. En annen liten funny historie. Det var når jeg gikk på barneskolen og ungdomsskolen, tror jeg, så var det sånn. Jeg har alltid følt meg litt utenfor. Jeg har alltid bare bodd hos en forelder. Vi slet litt med penger og så videre. Jeg var så misunnelig på venninne mine som hadde sånn rike foreldre, og som fikk alt de pekte på. Ikke det at det er en bra ting, men dere skjønner greia. En ting med det, var at i hver gymtime så hadde alle de populære jentene champion joggebukse. Nå har jeg en champion joggebukse. Am I right? Am I right? Åh, det føles så deilig. Fordi jeg vet at de joggebuksene her har vært så jævlig populære, og det skjønner jeg hvorfor. Og de var veldig store da. Men jeg liker jo det litt baggy, så da går det bra. Endelig har jeg champion-bukser! Åh, jeg er så jævlig fornøyd. Jeg har så mye joggebukser, jeg bestiller så mye joggebukser. Nest siste produkt har vi en bukse til, faktisk. Og de ser sånn her ut. Mørkeblå, men jeg likte disse her. Og modellen var veldig pen med disse buksene her, så da tenker jeg at da prøver vi oss det også, ja. Dette er også størrelse small. Nå har jeg glemt å si størrelsen på den andre. Champion buksa var størrelse medium. Dette var small, og denne var small. Så da vet vi det. Ok, siste klesprodukt. Jeg har jo den der i svart, men jeg ville ha den i grå også, fordi Grey is Bay. Oi, det var veldig rart sagt. Hvor sa jeg det? Så den her skal jeg ha på meg når jeg skal på møte etterpå. Er den ikke kul? Åh, jeg elsker Adidas. Jeg elsker Adidas så mye. Og jeg vet at det er mange som har bestilt Adidas-genseren som jeg hadde når jeg hadde den i Junkyard-videoen. Men nå har jeg også bestilt den i grå, så hvis dere vil ha den i grå, jeg synes grå er mye kulere da. Ok, over til siste produkt her. Og det kan jo bare gjette hva slags merke det er. Hvis du heter Adidas, så var det riktig. Jeg har kjøpt meg Adidas-caps. Oh my god. Adidas-hore, ass. Wow! Adidas og Nike, det ble litt sånn rart da. Så fet! Hallo! Og det som er så digg er at det er sånn stramme drit. Jeg synes det er så nice med sånn stramme greie, fordi de der hakk-greiene, jeg synes de blir så tungvint. Åh, jeg glemte å fortelle dere om hva slags størrelse denne jakken-genseren her er i, og den er i, jeg tror det er L. Ja. Yes, og tilbake til rabattkoden, dere. I'll do everything for you guys. Rabattkoden er Nelly15, med store bokstaver, og det er 15% rabatt på kjøp over 500 kroner. Og det som er fett med denne koden her, er at det gjelder ikke bare på de klærne jeg har bestilt, det gjelder på hele fuckings nettbutikken. Så go! Go, check it out! Jeg kommer også til å skrive koden og alt sånn i infoboksen. Hvis dere synes at jeg prater rart og dere ikke skjønner hva jeg sier, så skal jeg gjøre det. Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Husk at linkene til disse produktene ligger i infoboksen, sånn at check it out. Og hvis dere bestiller noe som jeg har bestilt her, så kan dere tagge meg, og så kan dere skrive... Dere kan tagge Tvilling Nelly. Så gå inn og gi deg en like eller noe. Det var veldig gøy. Yes! Love you guys! Vi snakkes i neste video. Ha det!